Det er tid for deg, og hjertelig velkommen til den siste episoden før vi tar noen ukers ferie til fordel for familie og høytid. Som du ser, så har jeg fulgt forbundskanslers Volds ordre om å fremstå representativ for Norges mest underholdende sportsprodukt. Og for å være helt ærlig, så føles det faktisk godt å ha lagt striden med Vold bak oss. Og til tross for at vi har noen åpenbare uenigheter, så skal vi nå jobbe sammen for å gjøre NWF enda bedre i 2014. Den aller første anledningen til å se et live NWF-show kommer allerede 18. januar, og billettene er nå lagt ut for salg på Billettservice. Det betyr at du kan reservere deg den aller beste plassen i salen, rett etter at du har sett dagens kamp her på nett. Bruk gjerne også anledningen til å ta med deg noen du er glad i, eller overrask venngjengen med noen billetter når du treffer dem i denne høysesongen for å gjøre spennende ting sammen med gode venner. NM i Tag Wrestling skjer i Bullsalen midt i Oslo sentrum og uten aldersgrense, så alle hindringer er fjernet, og du har ingen gyldig unnskyldning for å ikke møte opp dersom du liker wrestling. Det blir garantert spennende når NM i Tag Wrestling starter med 6 lag på linja. Nå sist så kunne vi lese på wrestling.no at Incognito stiller lag med Geist og William. Og jeg har regnet Geist som en venn siden starten i NWF, men han er en av de mest mysteriske karakterene som ikke vil dele med seg av sin fortid, der det har skjedd noe som har formet den mørke wrestleren. Han er også den originale maskerte wrestleren og har båret maske siden første dag. Geist, han vet å prioritere seg selv først, uansett hvilken allianse han har tilhørt. Men denne gangen så står han sammen med William ved sin side, som også har flere dårlige erfaringer med å stole på andre. Sammen så bruker disse to sitt tungsinn for å bli det mest aggressive laget vi har i stallen for tiden, og bør derfor regnes som en reell utfordrer til de nye tag wrestling-beltene som skal bæres av det vinnende laget etter NM i tag wrestling 18. januar 2014. På wrestling.no i dag så kan du lese at det igjen forberedes aktivitet i den europeiske alliansen UEFA, og det er annonsert at en wrestler fra NWF vil få sjansen til en EM-utfordring i løpet av året. Det er derfor satt opp en kamp mellom to stykker som gjorde noen fantastiske kamper på PowerSlam 11. Seier i dette opplegget vil avgjøre om EM-utfordringen blir i UEFA Cruiserweight eller Heavyweight-klassen, når Aragon settes opp i kamp mot folkefavoritten Hannibal. Du kan også lese om Aragon og hans forhold til knoke og tegnestifter etter PowerSlam 11 på wrestling.no i dag. Alt dette og mer på wrestling.no, men nå er det tid for deg. Kampen vi viser denne gangen er nemlig det beinharde oppgjøret mellom Aragon og Knoke fra PowerSlam 11, hvor alt var tillatt. Normale regler var vraket, og gateslagsmålet ga begge to sjansen til å gjøre seg ferdig med feiden, uten innblanding fra dommere eller funksjonærer. Ingen husker lenger hvor de var når Oddvar Brå brakk staven. Men denne kampen vil det snakkes om i årevis, og publikum som så den live vil bære minnet av den som en medalje. Alle vi i Norges Wrestlingforbund ønsker dere herved en trivelig høytid og et riktig godt nyttår, og viser dere med stolthet Street Fight mellom Aragon og Knoke fra PowerSlam 11. Da er vi klar for den streetfighten som vi alle har ventet på. Incognitos, Aragon og Knoke. De har møttes flere ganger i løpet av 2013. Aragon har gått seirende ut av det alle oppgjør. Helt uten kontroverser. Og det var det som var bakgrunnen for at denne kampen kom i stand. Og både han og Knoke kjemper mot hverandre på like vilkår. Men det er nemlig alt. Ja, det er fortsatt Trym og Sersjant Vold som sitter her og skal kommentere disse kampene. Og en street fight, det er jo noe man har hørt om ganske mange, men hva innebærer egentlig en street fight, sånn som den gjøres her hos oss? Jo, det innebærer jo det at det finnes ingen regler. Du kan ikke bli diskvalifisert for det. Slå hverandre i underbeltestedet, angripe hverandre med våpen, og her er vi allerede i gang. Her er kampen faktisk allerede i gang.
Og et annet viktig moment jo det at dommer Thomas ikke kommer til å telle mens kampen pågår på utsiden. Ergo ordet street fight. Og det to måter å vinne den kampen på, det ikke det? Jo, du kan ikke bli... Oi, her, den bodyslam på utsiden. De begynner allerede med en bodyslam I betongen der, stakkars Ergon. Nei, som sagt, to måter å vinne kampen på, det pinfall og submission. Du kan nemlig ikke vinne en slik kamp på... Oi, det går jo folk I den hjørnesorten der I hver kamp. Unnskyld, du kan altså ikke vinne på countout og ikke på diskvalifikasjon. Kampen kan foregå hvor som helst, I og utenfor ringen. På et teoretisk sett, så kan faktisk kampen få ut på gata. Det kan den jo, men kampen må avsluttes I ringen. Nå vi I ringen, og Knoke fyrer opp publikum. Det ser ikke ut som han har tenkt til å gi seg med en kort kamp med Knoke. Denne gangen liksom Knokes tur til å ta igjen litt på Ergon, men Ergon har jo vist seg som en både bedre og smartere wrestler I de seneste kampene sine. Han har jo hatt veldig mye hjelp av Incognito. Nå så jo Incognito nettopp ut på et forsmedelig tap til Team Wall. Det jo ingen regler I den kampen her, så det jo ingenting som forhindrer Incognito I å komme ut og hjelpe Ergon. Slik som jeg forstått det, så Ergon ganske sikkert at han klarer det her på egen hånd. Jeg synes faktisk jeg så det at det var en av premissene for kampen, at ingen av Incognito har lov til å blande seg I dette her. Merkelig greie, men ikke det at Ergon virkelig trenger dem. Nei, akkurat nå så ser det jo ikke ut som at han trenger dem. Nå har han tatt over Knoke der, som hoppet fra turnbuckle med en X-handle og åpnet seg helt for et slag I mageregionen. Her over I funksjonærbordet, hvor sammen med Rasmus så sitter da tidligere wrestler Zakariel og gjest-tidsholder I kvelden. Det utveksles mye tre mot skala her. Det kan se ut som at Knoke har hentet en stol. Den fikk han ikke brukt etter intensjonen, men den gikk sakten sin tur. Det som legger graver en grav for andre og så videre. Dette ikke noe vi ser hver dag, altså dette her dette røft. Gjentatte ganger, fullt med slag av stolen I ryggen, og ikke nok med det å få en stolrygg rett I magen. Den stolen ødelagt, jeg håper det... Oi! Oi, oi, oi! Oi! Skal denne kampen noensinne komme inn I ringen? Dette her jo helt vanvittig. Ja, den har vært inne litt, altså. Disse gutta har ingen intensjoner om å gi seg med en lett kamp, og her begynner stolene å flagre og kaste seg inn I ringen. Det var jo høsten 2012 at undertegnede og Knoke gikk en lignende kamp. Det var ikke en street fight, fordi det var enkelte begrensninger. Det var rett og slett en bøttekamp, hvor bruk av bøtta var tillatt. Jeg kjenner meg litt igjen I kampen her. Det var bøtta som fløy inn I ringen. Det var hode og rygg møtte bøtte I... Oi! Jeg får nesten si at Ergon har dette under full kontroll nå, og Knoke, han tålte nok ikke den serien han fikk med alle større slagene, og ligger fortsatt ute mens Ergon nå fyller ringen med våpen av eget ønske. Der jo også Shunain, kampstokken. Ser de ikke her. Oi, oi, oi. Det her svært definert. Ergon hadde jo vært diskvalifisert for lenge siden I en vanlig kamp, men I en street fight så det uaktuelt. Det høres ut som Knoke faktisk har publikum med seg, men det ser ikke ut til at det hjelper ham å komme seg unna Ergons voldsomme angrep. Dette. Oi, oi, oi. Dette må da minst by på en hjernerystelse for Knoke. Hjernerystelse, ribbeinsbrud, nesebrud. Dette ikke normalt for et menneske å tåle. Altså, der går Ergon for seieren, men det har gått ganske lang tid hvor Ergon bare har dengt løs på Knoke uten å ha vært veldig interessert I å vinne kampen.
Ja, man får si det sånn at Thomas som dømmer denne kampen, han har en ganske sterk sjel som holder ut og i tillegg til å stille opp i samme område som disse to kampene. Oi, se her, nå klarer Knoke å... Nei, Knoke klarer ingen verdens ting. Her fikk han en superkick rett i CV-en. Det klart at det jo litt viss risiko for Thomas, men når først... Oi! Oi, oi, oi. Shining Wizard med lock sittende på stol. Det må jo være... Kampen må jo være ferdig nå. En, to... Nei! Knoke seg, det skal han ha. Ja, Knoke veldig seg. Men han har nå fått så mye av stoler, søppelkasser, lock, slag og spark at han kan vel ikke akkurat trives i ringen sammen med den. Men det mer igjen! Oi! Oi! Dette var en ubelagelig posisjon. Og Knoke har faktisk... Knoke har tak i kampstokken. Og så Argon sitter fast, og det er jo en levende pinjata. Argon har klart å sette seg fast i topprepet, faktisk. Oi, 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 det er ufint. Argon den første og siste. Ja, ja, ja. Denne kampen snudde seg brått, gitt. Nå har vi sett Knoke få usedvanlig mye pryl. Men vi ser nå ut til at dette har snitt seg, og at det Argons tur å få smake. Oh! Oh! Ikke nok med at han fikk hodet most i kanten av ringen. Han gikk også på trynet en gang til i betongen på gulvet her på kanonhallen. Du ser jo det bare kribler i hendene til Richard, vår første hjelpsmann, og han vil hjelpe noe nå. Dette ser ikke... Lovnet for helsa til Lina Argon. Jeg tror ikke det finnes nok plaster til at denne kampen her skal løses med det første. Her. Oi. Dette må da gi større skader. Dette er ikke fornuftig behandling av en menneskelig kropp. Argon sparker Knoke ned fra kanten og venter til han kommer opp igjen. Skal han fly? Ah! Oi, oi, oi. Og det helt stille i publikum, det ingen som tror det de ser. Og det kan jeg forstå. Dette her ting vi ikke har sett før. Dette her jo helt innsides det vi normalt presenterer av norsk wrestling. Inn i ringen igjen etter denne fantastiske plansjen fra Argon. Hva skal du nå? Knoke har faktisk ikke... Luftangrep! Oi! Midt i lufta, to, nei! Det gikk til to! Jeg skulle jo tro at Argon var totalt slått ut etter den treffen. Han gikk til luftangrep og hoppet, men der ble han ut av en stol rett i planeten. Ok, den andre DDT-en. Rett i en stol. Det var en stol her også, ja. Og det helt utrolig, Argon kommer seg ut. Han sparker seg faktisk ut. At det mer igjen i disse gutta her, nå går det rett og slett bare på hat. Dette her må bare være hat som driver. Hva skjer? Oi. Ok. Å nei, nå vet jeg hva som kommer. Jeg tør ikke å se. Dette må ha gjort slutt for begge to. Men Knoke har fått adrenalin. Han reiser seg. Han er sliten. Men Argon er slått ut. Argon er helt ferdig. Men Knoke gir seg ikke med det. En god gang Alex Vader Splash kommer fra Knoke. Og det er... Dette er vel en finish om noe. Nei, utrolig nok. Denne kampen den vil ingen ende ta. Hva kan de gjøre mot hverandre? Som skal overgå det her. Jeg tør nesten ikke spekulere engang. Det ser ut som det Knoke som har holdt ut mest her, altså. Argon er jo slapp som en fisk nå. Nei! Og begge nede etter en close line. Brukte de siste kreftene til en close line på Knoke.
klarer seg mot hjørnet. Jeg håper han kommer seg opp. Jeg er sikkert han sliten nå. Oi, oi. Kan presse på et nytt luftangrep, Argon. Han sjangler med beina, mens knoke ligger flat. Neida. Er det over? Nei! Springboard Big Newton, Springboard Big Newton satt som et skudd. Men Knoke vil ikke gi seg. Ingen av denne gutta kan reise seg på dette her. Kan ikke reise seg nå? Nei, jeg prøver. Han kan ikke reise seg nå. Det er opp på et nytt luftangrep fra Argons. Han ligger jo helt i andre enden. Hva er det Argon kan? Å, det er en flying headbutt! Hvor lang er ringen på skrå? Det må være 6 meter. Han sparker seg ut, faktisk. Dette her er galskap. Dette er pur galskap. At det er noe igjen av disse to her i det hele tatt, etter så lang tid, så mange våpen. Gir seg fortsatt ikke. Det går i søppelkasselokk, det går i søppelkasser. Oi, skinn her. Er det noe som mangler nå? Jeg tror vi har sett alt i denne kampen. Hvor skal Argo nå? Hvor skal Argo nå? Hente pokalen sin, den er å bruke. Men vil han ødelegge den nye, fine og store pokalen han kjøpte etter å ha vunnet turneringen i juni? Dette er jo selve beviset på at han er den aller beste av de yngste i MLBF. Han ødelegger den, forrige. Vil han ødelegge den her også? Er det så viktig for ham? Det ser ut som om han bare skal demonstrere hva han gjør. Hva er det han har den? Denne pokalen er faktisk full av tegnestifter. Nei! Stakkars Snoke, dette her unner jeg overhovedet ingen. En spanner til dette tegnestiftet. Kunne du å se på ryggen hans? Den er jo full av tegnestifter. Ja. Jeg er helt oløs. Og der er det over! Der er det over! Knoke har endelig fått hevn på Argon etter alle de forsmedelige tapene som han har lidd i 2013. Og for en måte å gjøre det på! For en kamp! Jeg har ingen ord som kan beskrive denne brutale kampen som vi nettopp har bevitnet. Dette er det mest sinnssyke jeg har sett i norsk wrestling noensinne. Jeg hadde virkelig tro på Argon gjennom hele denne kampen her, men jeg har ikke sett på maken til punktum fra Knoke etter alt dette her. Og publikum er helt i ekstase, helt forståelig. Og jeg håper virkelig Argon får bare hjelp fra førstehjelp så fort som mulig. For Knoke går fortsatt på adrenalinet, men jeg tror ingen av disse gutta her kommer til å sove godt og godt.